Yo, mine damer og herrer, og velkommen til en veldig, veldig annerledes Futuraft. Da skal jeg nemlig ta med dere på denne reisen. Dere tror kanskje at dette kommer til å bli vanskelig, og at det ikke blir en i tre av det. Mulig at det er korrekt, men vi får se. Jeg hadde sammen med Acer et meetup på Elkjøp glassmagasinet i helga. Der var veldig mange av dere, og vi drafta samtidig. Det var ekstremt gøy, og vi noterte oss faktisk for en i en draft og en i to. Så det er jo... solid. Nå er vi i gang. Hei! Nå er det greit! En mikrofon her, Halla, hva skjer? Nå knuser ikke ørene deres, men det er gøy. Er det det? Ja, det er godkast. Er det footbirthday? Nei. Nei, ok, greit. Nailform! Di Maria? Nei, spiss nedlandspiss. Nedlandspiss? Hei! Dritkult med veggvorsk! Vamos! Deilig idé! En igjen. Der har vi en igjen. Helt nydelig. Altså, det var god stemning fra start til slutt, og jeg spilte på en skjerm som har vært helt oppenbaring for meg. Det var helt sjukt, og jeg skal mekke meg den her 110%. Skjermen heter rett og slett Predator Z35P, som er en 35-tommers curved skjerm, og det var bare helt... mindblowing. Det å spille FIFA på den var helt rått, fordi du kunne se hele banen. Jeg digget hvert eneste sekund av det. Kommer 110% plukken opp. Shoutout til Acer, og shoutout til de nye produktene deres. Link i beskrivelsen hvis du har lyst til å sjekke ut de. Det skal jeg. På dette meetupet så var det god stemning fra start til slutt. Hyper var innom, og vi spilte en match. Den gikk jo så som så. GG, det var gøy. Men da skal vi rett og slett kjøre to typer Futuraft. Fordi jeg fikk på meetupet dere til å si et tall mellom 1-5. Dere velger mine spillere, og den første er kronologisk. Det vil si absolutt den rekkefølgen som ble sagt på meetupet. Den andre så har jeg rett og slett tallene liggende, og jeg bruker de opp 1-1. Det kan bli meget interessant, fordi da har jeg liksom alle tallene til disposisjon. Men si for eksempel at jeg sitter igjen med en femmer på det siste picket mitt, og så er det bare dritt. Det kan ende litt katastrofalt, men jeg tror at det kanskje kan gå. Sånn som Acer ville sagt, summon your strength, fordi dette her blir vanskelig. Ok, greit, dette er første seleksjon, det er ikke den beste, så egentlig så er det ikke så stress hvem det blir her. Jeg tar mellom 1-6. 4. 4? Ja. 4 der altså, det vil si Cavani, noe som er det høyeste rangerte her. Kanskje denne ville valgt ellers, så det er jo en fin start. Rett på SO1-plassen, den er blå, og der har vi en footbirthday-spiller, så det er helt åpenbart at vi har en her. 5. 5 der altså. Didavi, ja. Takk for det, folkens. Takk for det. Den andre spissplassen. Åh, steike! Vi vil jo selvfølgelig ta Cristiano Ronaldo her. Spørsmålet er, får vi den? 2. En toer? Ok, det er egentlig ikke så gærent. Jeg føler at Suarez forekommer mindre enn Timothy Ronaldo. Men selvfølgelig litt kjipt da. Men ja, det kunne vært verre. Neste mann, enda en bra en. Ok, noen spicy picks her. Hva velger dere? 1-5. Hva blir det? 2 der altså, ok greit, back to back Tore. 2 der ja, Tyson, yes. Neste, og det er, her er det også en god del bra spillere. Det blir jo åpenbart Salah eller Mbappe som jeg har mest lyst på. Så ser vi hva dere sier. Mellom 1-5, 1-5. 1. Det er nummer 1, det er Mbappe, deilig. Det her har egentlig gått ganske bra så langt. Da neste mann, ja, vi har en Eriksen, det er åpenbart han jeg vil ha. Mellom 1-5, en 6-er 1-5. Hva skal jeg velge da? 5-5! Nei, ok, greit. Nei. Da tar vi 6, da kan jeg velge hva jeg vil. Ikke sant? Ja, takk. Takk, sjefen! På grunn av litt krunglete grammatikk, så blir det rett og slett slik at jeg kan velge hvem jeg vil. Og det blir... Eriksen. Yes, det blir det. Den her er helt død uansett. Altså jeg vet ikke om jeg trenger å ta dere til hjelp. Men jeg skal gjøre det for det. Bam! Ok, hva skal vi velge? 1. Det er 1. Det er Arangonis. Vi er inne i forsvarsrekka. Her er det mye dritt her også. Men roll the clip. Let's see what you pick. Du er ikke klar, men jeg skal ha tall for det. Ja. 2. 2, ja, ok, fordi... Nummer 2, det er Cahill. Ja, antageligvis en av det ville tatt uansett. Victor Ruiz muligens, men ja, vi tar Cahill. 3 spillere gjenstår, og her er det en ganske død seleksjon, altså. Ikke noe spesialkort på Van Dijk engang. Men jeg har jo åpenbart mest lyst på 1-85 gutta, så Kompany egentlig. 1-5. 3. 3, fordi... Blant annet. Ok, greit. Det ender 3, og det ender med Marquinhos. Igjen, ikke så alt for gærent, men altså, seleksjonen i seg selv var ikke den beste. Så har vi rett og slett... da må det bli Koulibaly hvis jeg kan velge her, altså. Hva er valget? 1-5. 3. 3, ja. Nå blir Per igjen.
Selvfølgelig, takk skal du ha. Siste er det, EDG, ja, please da, please vær tre, please vær tre. Og vi har siste valg, Norges beste FIFA-spiller. Hei, Magnus! Hei, hei. Hyper, hyper, hyper. Du skal velge min siste spiller for å få 1-3. Hvem blir det? Det er faktisk ikke godt. Du kan velge 1-5, bare. Ok, 2. 2, fordi der er Neymar. Ja, notert. Sommer, ok. Det er ikke det aller verste, men jeg vil åpne det DG. Nå føler jeg at chunks mine for 1-3 har gikk ganske greit. Så det er vår startoppstilling. Det kunne vært mye verre, det kunne vært mye bedre. Men ja, vi får satse på at vi kan klutche det i neste draft. Jeg kommer åpenbart til å fortsette for å prøve å få det til. Her blir det en liten Busquets. Gå videre til neste player pick. Og det, du skal ikke se bort ifra at det fremdeles er mulig, altså. Men her var ikke så alt for mye bra. Jeg trenger kjemi, og jeg trenger rett og slett en, altså jeg går for Douglas Costa, altså, for jeg tenker at vi kan få Ronaldo. Så vi rocker han, ser om vi kan plukke opp en, ok, jeg vurderte Salah, men der må det bli, Luka. Simpelthen fordi han er 99 rangert, så får vi se hva videre tid bringer. Og det er en Hazard, men det er en feil Hazard. Vi tar hans lillebror, Thorgan, og så får vi se hva siste reserveplass gir oss. Di Maria kanskje, i form av at vi har en god del PSG-spillere, eller en Sancho. Nei, vi kjører Di Maria, så vi gjør det. Vi er oppe og nikker på en 90-vurdering med 70 kjemi. Noen snacks i spillere er det, men altså 1-3 tror jeg er litt ballsy å gå for. Neste spill her har vi... jeg vurderer en Piqué, samtidig vurderer en Alexandro på grunn av den hyperlinken. Og jeg tror rett og slett at jeg må gå for Sandro. Jeg tror det er det smarteste, for da kan vi gjøre det her. Kjemien går ned drastisk, men hvis vi gjør sånn, så kommer den litt opp igjen. Kan hende det var et dårlig valg, men ja, whatever. Og så går vi videre til en Antoine Griezmann. Ok. Tror ikke vi kan putte han innpå for noen forbedring, men en solid spiller. Skal vi se hva vi får på neste. Det er en Jesse Lingard og en Kimpembe. Det må bli sistnevnte, og med det så har vi fullført draften. Jeg skal prøve å grinde ut kjemien og så se om vi får til noe her. Det ender rett og slett med ja, ikke det aller beste laget. Vi får 1,83, det er altså grunnet 94 kjemi, men vi fikk tross alt 94 kjemi, altså, så jeg vil ikke si at det der var en stor skuffelse. Men nå er det på tide å rokere om på den måten jeg vil. 4-1-2-1-2 kan være veldig bra når det kommer til drafting og the search for 193. Så igjen, summon your strength! Det her skal vi klare sammen. Dette her er rett og slett rekka jeg har med tall å velge mellom. Må fjerne de, alt ettersom at jeg bruker de. Så jeg må bruke hjernen litt her nå og prøve å finne den beste løsningen. Da tenker jeg rett og slett en Hazard for å henvise han til benken umiddelbart. Så ja, vi bruker rett og slett femmeren. Det der var et dårlig valg, for nå får vi Zanetti på femmeren nå, og vi har ikke noen andre valgmuligheter. Men jeg hadde jo den ene der jeg kan velge hva enn jeg vil, og det blir... Det blir å ta i bruk den også, de gjør det. Det er ikke det aller beste her, men jeg tror vi går for en Isco, så treeren ryker. Der har vi jo femmeren da. Og den kan vi ikke ta nå. Det er ikke noe femmer til overs. Så vi velger en Meunier, det er altså nummer to. Veldig irrelevant, men jeg går for en Tore igjen, siden vi har så mange av dem. Jeg tror nesten at vi må gå for enda en Tore, Icardi. Ja, vi går for Icardi. Vamos! Vi får rett og slett Cristiano Ronaldo, noe vi ikke gjorde i stad. Vi kan gå for eneren, og da har vi gode spillere her, altså. Jeg har mest lyst på en Coutinho, jeg føler. Modric er fin han også, men han har et team of the year-kort som jeg velger å tro at jeg kommer til å få. Nå har vi en 1, 2 og 3 igjen, og... Nei! Der kom Modric, men vi må ta Fabinho. Det her kunne vært bra, ass. Neste, skal vi se. Vi har en 1 og en 3 igjen. Da tar vi Høvedes, det er rating. Nummer 3 er det dårligste her. Det er bra det. Deilig, Jong. Tørka deg det gliset der. Jeg vil ikke ha deg, men jeg må velge deg for det. Det her er rekka med folk som vi rett og slett har fått plukket via deres player picks nå. Så får vi se om vi kan klutche det på noen som helst måte. Fordi jeg føler at det her har potensial. Siste mann på benken, skjærs i reservene. Det må bli sommer her og så. Ok, første er en Oblak. Jeg tenker at det kanskje er bedre enn Lafont. Men hva jeg gjør? Nei, vet du hva? Vi kjører Oblak. Oblak får den plassen, så får vi se om vi får en Varane eller en muligens... Ok, Godin. Shit. Nei, det må bli Godin. Bam, det var et smart valg av meg å kjøre på med Oblak, virker det som. Kan vi kompanjere med? Der ja, der er nydelig Varane. Den her, nå altså, nå er vi på jobb. Høyrebekk, en.
For eksempel Arias. Åh, oh, den ikke så dum, den ikke så dum. Switch om de to, bam. Så får vi satse på en Team of the Year Marcelo på bekken. Noe det ikke ser til å bli. Nei, men vi kjører Vierina bare. Kanskje vi kan få til noe David Silva eller noe, eller Scholes. Takk skal du ha, den tar jeg. Får vi se om det muligheter for å få switchet ut I bordet også da. Vi har jo rett og slett han godeste Fabinho på benken. Vi har faktisk fått ordnet en 90-vurdering og 99-kjemi. Noe som jeg så på som et litt longshot. Det en ganske brukbar draft også. To icons, vi har Ronaldo ved Timothy Year. Det her ikke så gærent med det faktum at dere har vært med å velge. Så får vi se da om vi får klutcha det her til en 90 eller om den blir såans på 99-kjemi. Altså, jeg trodde ikke at vi skulle være I nærheten når dere skulle være med å velge. Men det viser seg faktisk at det var en god idé. Det funket. Kanskje vi kunne fått en 1-1 hvis dere ikke var med, men drit I det, vi kom over 1-90. Hadde jeg bare hatt en Predator Z35P 35-tommers skjerm nå, så kunne jeg jo bare rivinkla den her og bare spesielt nyte I toppspillerne, for det er solid, altså. Så jeg fornøyd, folkens, jeg fornøyd. Det ble kanskje ikke en 1-3, men vi gikk opp drømmen der. Takk til alle som var med på Meetup på Elkjøp også. Vi har fått I denne videoen her 1-90, 1-91 og 1-92. Nå det bare tidsspørsmål før det blir 1-3. På gutten her, det det. Igjen, sjekk ut Asus sine produkter down in the description. Jeg, som sagt, digget skjermen. Må skaffe meg noe sånt, fordi det ga meg en oppenbaring. Tusen takk til bare alle som møtte opp på meetupet. Det var dritfett. Jeg gleder meg til mer de kommende månedene. Og utover det så har jeg egentlig bare vært en dulle. Du har vært en legende, og så...